Hjertelig velkommen til en splitter ny episode av Patreon. Og I dag har vi med oss mannen som kjent som Bjørn the Viking på Patreon. Ja, egentlig Bjørn the Viking. Bjørn the Viking. Ja, det samme, vet du. Men hva ditt egentlige navn? Ja, Morten Reinås, vet jeg. Morten Reinås, velkommen. Takk, takk. Og tusen takk for det fantastiske Patreon-bidraget ditt. Og det bare hyggelig, vet du. Når dere lager så bra underholdning, så må man slå på. Takk for det, men vi veldig takknemlige, og det Vi synes det superhyggelig å få møte dere på den måten her. Mm. Og så det veldig kult at alle har tatt med seg ganske kule ting nå. Mm. Og du har tatt med deg Kerbal Space Program. Ja. Jeg har nesten litt lyst til å dra den historien om Yom Kato en gang til. Vi kan kanskje gjøre det. Jeg kan ta den litt kortversjonen. En kortversjon, ja. En gang så ba jeg Yom Kato, som var freelance i VG på den tida, om å lage anmeldelse av Kerbal Space Program, for det hadde akkurat kommet ut. Jeg så masse buzz om det på Twitter og sånt. Folk digget det. Og så kommer han tilbake med anmeldelse av Kirby. Kirby. Ja, han hadde bare hørt feil. Ja. Lars og jeg satt på VG og klippte det. Ventet på at den der punchline skulle komme. Ja. Nei, det var Kerbal Space Program vi skulle anmelde. Nettopp. Men så kom aldri den. Nei. Og da var det jo en katt som hadde misforstått. Ja, da. Han ikke ufeilbar, selv om han ble kjent som Gud. Ja, ikke sant? Han var nesten. Nesten ufeilbar. Men ok, jeg skal prøve å spille dette her. Ja. Og du må jo guide meg godt her, altså, fordi dette her, ja. Ja, vi må prøve å få mye greier, ja. Jeg tror jeg skal kunne klare å starte spillet. Jeg antar at det her vi begynner. Ja. Du skal bygge raketter, ikke sant? Ja, og så kommer det ut forskjellige objekter i solsystemet, ja. Nettopp. Jeg tror jeg vi starter en sandbox-mode, så får du litt fritt spillerom i hvilke deler du kan bruke og... Da ble det da litt lettere. Ja, det høres ut som noe for meg. Overwrite, er det skummelt? Skal jeg gi det et eget navn, kanskje? Ja, kan jeg prøve. Ja. Rune skriver jeg da. Rune, oi. Valgeknut. Rune 1. Ja. Start. Here we go. Da kommer vi inn i byggemodus. Mm-hmm. Da, hvis du skal fly uten mannskap, så må du bruke en av dere diskene eller noe. For det sånn datamaskiner. Disse her? Nede ja. Nederst, der de flatene der, ja. Ok. Og hvis du går lenger opp, så har du forskjellige cockpitter. Ja, nettopp. Hvis du skal ha mannskap, skal du ha mannskap? Ja, det greier ikke å få med en fyr som du kan slippe av på månen. Kanskje det? Ja. Ok, så den bygger der den skal være i lufta? Ja, nå er dere hovedpunktet ditt, og så bygger du videre på den her nå. Ja, nettopp. Greit. Hvordan, hvis jeg nå ikke hadde spilt i Creative, hvordan får man penger til å lage disse tingene? Du starter med en viss sum, og så starter med sånn tre forskjellige deler av hver ting. Så du starter med en podden, og så en fallskjerm og en rakettmotor. Mm. Og da første oppdraget bare skyter jeg opp i været da, vet du. Ja, nettopp. Og så får du penger for det, liksom, ved successful mission. Ja, milestones får du penger for, og karrieremission, så noen mission er også test en motor i den og den altitunen, for eksempel. Ja, nettopp. Bra. Eller sette en satellitt i den og den banen. Mm. Er det sånn at du når som helst kan launche og feile hvis ikke du har gjort riktig? Ja. Du får en liste med forskjellige ikon på høyre siden her nå. Ja, ok. Og der, hvis du blander feil ting der, så kan du utløse at fallskjermen åpner seg først, og ja, sånn. Da vil du få feil virkning. Ja. Så det det alle YouTuberne gjør? Sånn, at de feiler masse først for at det skal være morsomt, og så, så klarer de det etter hvert? Ja, flestene har sett, de bygger sånn insane, store raketter. Ja, ok. Så det sånn skill... Ja, det mye skill... Skill game? Skill game, ja. Skjønner. Atomic Rocket Motor, ja. Den er tung, så, men den er... Det en av de motorene her, ikke sant? Men du bør ikke ha, du må først må ha fuel tank. Først fuel tank, ja, skal vi se. Jeg blir litt forvirret av dette her også, jeg gjør ja, det. Jeg må innrømme det. Det vel litt mye å sette seg inn i, sikkert. Hva neste nå, som dere trenger? En fuel tank. Fuel tank. Engine plate. Looks ja, right. Også må du ha en motor bakom den. Motor bak den. Jeg får litt sånn her Lego-bygge-vibes da nå. Ja, det er litt. Sånn da. Du trykker X nå. Da trykker du så mange ganger at du får... Ja. Riktig. Holder du med tre, eller? Du bør vi ha fire. Jo flere, jo lettere er det at den ikke bekker. Ja. For det kan være lett, det kan være lett å lande, men plutselig så bekker den. Ja, okay. 20 bein.
Den stopper på 8. Ja, ok, sånn da. Ja. Sånn? En speire. Da tror jeg ikke den skal bekne. Men så må det være liquid og oxidizer. Det må være liquid, ja, ok, jeg skal se. Liquid den. Og oxidizer. Dette er litt, sånne, dette er litt sånn kokkeprogram. Ja. For litt sånn der, du er liksom mesterkokken som kommer inn og lærer Rune å lage mat. Jeg ser ikke hvor det står oxidizer. På høyre siden. Skjønner du, du har... Der er ok, den for eksempel. Ja. Men det er ikke beina. Nei, for den skal bort, selvfølgelig. Ja, beina legger seg inn. Ja. Ja, skal du ta den? Ja, bare sette deg. Og så kan du... Jeg tror det er alt og høyreklikk på den delen, så får du en til. Kopierer den. Har du spilt Besiege? Nei, jeg tenkte jeg skulle prøve den, men ja. Det er liksom ikke... Prøv den, ja. Nei. Det er jo litt mer cartoonig versjon av det her, men, men det er gøy, altså. Jeg har sett hvordan det funker, ja. Bare den der... Det er liksom både gøy når maskinene funker og når det ikke funker. Ja, ja. Så det er sånn, uansett så funker det liksom. Det er læringen, ja. Mm. Det er håpet nå at du kombinert i alle derene her, så er det nok til å gjøre alt. Ja, ikke sant? For jeg bruker noen mod for å få verdiene, for da, du kan rekne ut det med å lese, se hvor mye som er, men det er fryktelig avansert, så det finnes moder som ja, lar deg se, det er ganske lett da. Ja. Kult. Har vi nok? Er det mer vi trenger? Da må du sette på en ny sånn separator. Ny separator? Ja. Og så er det bare å bygge den hovedraketten. Nå ser det egentlig mest ut som en veldig sånn kul pen. Jeg skjønner at det her kan være kos å sitte med, altså. Mm. Ja, jeg synes det hadde vært å sitte med simulasjonsspill. Mm. Har du noen andre simulasjonsfavoritter? Nei, det er ganske mye. Spillene alt fra Sims og Herre og City Skyline har jeg brukt mye tid på. Ja, nettopp. Ja. Den tror jeg passer bra. Sett dem sånn at de er litt under hovedmotoren din. Ja. Kan jo prøve en. Ja. Jeg vet ikke om okay. Det har nok fuel til å komme opp her, men... Er det launch time? Er det launch time? Men vi må sjekke alt stagingen her rett først. Da har vi en kandidat klar til månelanding. To the moon. To the moon. Nå er jeg kjenner det skikkelig spennende. Hvor mye arbeid må gjøre mens den er i lufta? Er det... Du må hele tiden styre den og passe på sånn at jo mer stabil den er bygget, jo lettere går den rett av seg selv. Mm. Det er noe du går an til å legge på som autostabiliserer, da trenger du ikke å trykke på så mye. Og så bør du kjøre ganske rett opp til du kommer litt før i 10.000 kilometer. Det er 10.000 meter, og så begynner du å svinge av. Det er 45 grader. Ok. For da bygger du opp fart i rundt. Ja. Og stedet du får når en høgde på 100.000 eller noe sånt her. Og så når du kommer opp dit, så stabiliserer du en orbit. Mm. Dette kommer til å gå gærent. Jeg er ganske sikker på det. Hva tror du, Karl? Veldig spent. Har du troa? Jeg har troa. Jeg har troa på at du får det til hvis det ikke er for vanskelig. Launch? Launch. Er vi klare? Ja. Det er ikke noe som står i lufta. Nei, den kommer ned på bakken når den starter. Sånn, nå er vi i gang altså. Here we go. The moment we've been building towards. Alright. Du trykker T først nå. Da setter du på den autostabiliseringen. Ja. Og så bruker du Shift og Ctrl for å flytte throttle opp og ned. Ok. Du får ganske mye fart fra boosterne, og de kjører alltid på 100%. Ja, nettopp. Så hvis jeg trykker Shift nå, så bare puff. Ja. Vi prøver å trykke Space, da. You died. Oh! Here we go. We have lift off. Skal vi siffre når du begynner å komme deg nærme at du skal begynne å banke. Da er det... Det er dit vi skal. Ja. Sving! Skal jeg mer throttle? Ja, det var egentlig litt mye fart, så du kan throttle ned. Nå ser du at det begynner å bli mye luftmotstand når det blir kvitt rundt deg. Så snart ser du boosterene i hjørnet der, ser du boosterene når de går ut. Ja, trykker space. Tvert de stopper. Du ser flammen når de stopper når du trykker. Da kan du gi gass med raketten igjen. Oi! Og så må du svinge til høyre. The final frontier.
trygg, det er det som... Er du det? Styr at det er han som skal på din linje. Nå har du fryktelig mye fart oppe her, så du trenger ikke så mye fart. Den har nok speed til å komme seg opp, ja. det skjer jo ingenting. Skjer ingenting? Du må jo bare holde inn det nå, til det ja. Skjer nå. Ok, greit. Det er for at den, vi har ikke noe mer reaction wheels og sånt på den, så den er litt tregg. Er det riktig? Vi gir full gass. Skal den tippe sånn? Ja. Nei, kom igjen da! Å, trykker du for mye skift? Ja, den har jeg skrudd av igjen, jeg spenner. Ja. Ikke trykk skift. Så må du peke litt opp, for nå peker hun ned mot bakken igjen. Ja, jeg prøver. One small step. Hvis trykker M. Så ser du kartet, og da... Nå har den høgde på 79.000, og det er over grensa, sånn at du ikke datter igjen hvis du får nok fart til å få en hel runde nå. Ok, så nå skal jeg gå i bane. Men nå ser du den gule prekken som kommer nærmere horisonten her nå. Ja. Når den kommer under, så det betyr at du datter ned, så du kan sikte deg litt opp. Litt opp mot den gule... Sånn. Ja, litt det. Bare ta til litt. Nå mister du snart fuel-biten her, ja. Ok. Jeg er helt bort til den gula. Trykk M igjen, bare for å se hvordan du legger den. Nå ser du det helt på å lage en ring rundt. Nettopp. Og du bør hele tiden passe på at du ikke begynner å dette ned mot jorda igjen, for da taper du mye drivstoff på å komme deg opp igjen. Jeg tror kanskje vi har litt lite... Ja, det ser ikke ut som vi har nok. Ja. Må du ikke lenger opp for å komme til... Det var ikke veldig effekt. Nei, du trenger ikke noe mye høyere. Ja. For å starte... Nei, snart opp for fuel her. Ja, nå har vi bare landet. Ja, nå fikk du en orbit. Når kamera skiftet, altså. Ja. Så trykker jeg M nå, så ser du... Vi trykker X. Ja, du gikk dem for fyll. Ja. Ja, du ser det, vet du. Da måler jeg der, da. Ja. Når du ser her, så har du descending og ascending node. Og da er det... punktene går an til å... eller best å akselere på, da. Nettopp. Da kan du sette opp sånne manøvrer. Da drar du... Hør han her for å få en... Tror du nå ble det en encounter? Da ser du hvor mye... Her står det på estimated burn, men siden du gikk om noe, så står det ganske høyt valg. Men vi har sikkert nok til å komme dit, men vi har ikke nok til noe mye mer. Oi, altså vi kommer til månen? Ja, trykk M igjen da. For du har jo en stage til. Åja. Men vi har ikke nok til land. Jaja, grand speed. Så... Nå skal vi prøve. Se hvor nærmere vi kommer da. Ja da, vi må jo da. Vi kan jo prøve så vi får til land. Jeg må trykke space først. Så trykk ZX kjempefort igjen. 4 minutter. Kanskje litt lenge. Trykk M nå. Og så gi full gass. Nå? Ja. Nei, det kan jeg ikke! Se der her da, stakkars! You died. Nei, vet du hva? Dette gjorde faktisk ganske vondt, altså. Ja, nå må vi sende opp redningsmissionen for å se igjen. Ja. For nå går han bare i bane rundt. Ja. Ura, ikke sant? Houston, you had one job. nei, stakkars! Tenkte ikke jeg bare å si, men veldig ofte så bruker jeg å trykke mye F5 og F9 i spillet her for å quicksave og quickloade. Oh, ja, okay, ja. Hvis nå... Jo, men dette her var jo egentlig en litt fin avslutning på mission også da. Det viktigste var at vi kom oss til verdensrommet. Mm. Ja, og der var vi. Sitte og filosofere. Vet du hva jeg foreslår?
Nå kan du vise oss hvordan man gjør det. For du kommer til å gjøre dette mye kjappere, ikke sant? Det tar ikke så lang tid for deg å bygge en rakett, så kommer det til måneden. Nei, men det finnes ferdig rakett, og den kan henge fra Steam også. Så... Ja, og så kan du vise oss liksom hvordan det egentlig skal gjøres. Vi har tid til å få inn en ordentlig, en suksessfull mission også. Ja, nei, men vi kan prøve på det. Apollo 13, altså der, ja. Nå har du jo, den er litt... jo ganske liksom månerakettene som er skutt opp. Hvis jeg hadde fått tilbud om å reise til månen, det hadde vært både liksom det kuleste verden og det skummeleste verden. Ja, men det, jeg hadde gjort det. Jeg vet ikke, jeg hadde latt familien avgjøre det, men... Ja, jeg hadde gjort det hvis det var safe, men det er ikke helt safe nå. Jeg kommer aldri til å bli helt safe. Det er aldri, det er nei, ikke safe er, å ta... Hvis det er så safe som å fly en dag, så gjør jeg det. Ja, men det er ikke så safe igjen nå. Bare tenk deg det å se jordkloden fra verdensrommet. Ja. Hæ? Jeg har lyst til å oppleve liksom vektløshet. Det har vært kult. Det hadde vært liksom en stor... Det er flyet som kan simulere det, men... Jeg tror det er ganske dyrt å feire på han. Ja, det er nok dyrt. Da må vi ha litt mer på Patreon. Men rakettene er jo ikke så trygge inn, altså. Jeg tror det er noe som kommer til det da. Nei, jeg ville vente litt, altså. Men jeg tror det er det å se jordkloden fra verdensrommet, og det å på en måte være hvor det ikke er noe forstyrrelse, og du kan bare se ut i verdensrommet, på en måte. Det perspektivet på det å være menneske og... Ja, det... Ikke sant? Du klarer ikke å forestille deg hva det gjør med deg, tror jeg. Mer enn vanlig fascinert av sånne filmer som hva heter den der Mars-filmen med Matt Damon og The Martian? Ja. The Martian, ja. Ja, den har jeg ikke sett enda. Nei, det er en bok også da. Ja. Men altså, som er, har rot i virkeligheten. Ja, dette kunne vært en faktisk ting som mennesker gjorde, ikke sant? Det tar seg mye frihet da, men det er mye som toucher inn på en ting som går an, ja. Så det, jo, det gjør det litt interessant, ja. Skal vi ta... Start. Let's go. Som er sånn der boom under. Jeg prøver på nå å holde rundt 100, ikke så mye over 100 meter i sekundet. Ok. I hvert fall i starten. Er det ikke at du har cam på de tre? Ja, det... Ja. Kan du gå inn i og se hvordan de ser det inne i kapslene da? Ja. Yo, what up, it's your boys. Ja, det ser ut som du sitter og streamer. Du sitter og streamer, da. Ja, hva er det verdensrommet? Comment, like, subscribe, så stikker vi til Mars. Får vi oppleve ferier på andre planeter i vår levetid? Ja. Tror du det? Jep. At vi kan dra på ferie til Mars, liksom? Kanskje ikke Mars. Nei, en annen planet. Kan inn, men jeg tror du må betale ganske mye for det. Ja, det er det. Ja. Det er det å betale, da. Ja, jeg tror det blir mulig. Ja, at det blir affordable? Nei, ikke affordable, men at har du nok penger så kan du bo en uke på Mars. Kanskje. At det blir litt sånn Westworld. Ja. Bare for de rike. Oi. It's heating up. Hva tenker du om sånne spill som... hva er det svære romspillet? Star... Citizen? Du har donert ganske mye poeng der. Du har det, ja. Du er en av dem. Jeg håper at det blir noe av det. De har jo gjort mye, men de har jo litt store ambisjoner, vet du. Så det er som er faren der. Hvor lenge er det jeg jobber med det nå? Det er mange år, ja. De har ikke følt med så mye de siste årene, for det var mest når jeg fant ut av det at jeg la inn pengene der, da. Da var det en 3-4 tusen sikkert donert da. Ja, det er sånn, det er det spillet jeg må minne meg selv på om at jeg ikke må hype meg oppover. Jevnlig. Ja, det er jo mye ting som er tøft å spille inni her akkurat nå, men det er ikke... Jeg vil ha den komplette opplevelsen. Ja, jeg vil ikke ha en bit av det, liksom. Ja, det er det jeg venter på også, ja. Jeg har prøvd det litt, fordi du kan ta noen dogfights og sånn der, men... Det er ikke det jeg har lyst til. Nei. Jeg har lyst til å først bare jobbe og pusle med romskipet mitt, og så vil jeg... Sammen med kompiser, da. Ja, det er det som virker som kan bli tøft med. Ikke sant? Bare reise ut og finne nye planeter, og drive og gjøre research og mining, og... Ja. Og så kanskje etter hvert liksom begynne å utvikle litt trading eller smuggling eller et eller annet. Men har de sagt noe om release der, eller har de ikke sagt noe? Nei.
Jeg tror de hintet frem på noe av den singleplayer-opplevelsen av meg, så at den skulle komme... Jeg tror egentlig den allerede skulle ha kommet inn, men den har vært... Okay. Men er ikke det bare den der shooter-biten? Det er vel en shooter-dogfight... story-mission, ja. Ja, nettopp. Ja. Der du har litt jobbet på et stort skip eller noe sånt, noe i den døren. Ja. Ha. For da reiser vel alle til samme planeten og... og sånt, eller? Ja, jeg trenger ikke å snakke om Star Citizen hele. men Rune, at ikke du har spilt mer Mass Effect? Det burde du spille. Ja, da, jeg vet det. Kanskje. I hvert fall Mass Effect 2, det er jo... Ja, jeg begynte på det, skjønner du. Ok. For det er jo et shooter, det er mer en shooter enn et RPG, egentlig. Det begynner å... For eneren er litt tungt. Ja, eller kanskje veien eneren startet med, jeg husker ikke. Ja, fordi to er liksom... Det er mer et skytespill, actionspill. Enn det første er. Håvard, driver du masser om at jeg må spille Elite Dangerous? Hva sier dere et spill for meg? Selv om det er ganske enkel grafikk på dette her, så blir jeg litt sånn... Jeg blir sugt inn i det også. Du har det lengst ut planetene og sånn her, og da kan jeg at du må skyte opp 3-4 raketter og bygge dem sammen i verdensrommet for å kjøre videre. Wow. Så det er jo et ganske store prosjekt. Og da er det så lang distanse at det å fast travel, og det tar kanskje da 10 minutter å vente på den skal komme frem vel. Ja, nettopp. Ok, nå skal du skifte bane med den der. Ja. Ja, nå skal jeg få meg til månen. Og da må jeg brenne raketten i 1 minutt og 49 sekunder. Ok, så nå henger du bare, og så venter du på at månen skal komme til deg. Ja, nå... Blir hardt å gjette på månen. Nå kjørte jeg sånn at jeg kom inn i... Du kommer inn i feltet til månen, så blir du dratt. Men jeg kommer ikke til å treffe nå, så jeg må bremse den enda mer. Så nå slenger jeg meg i en annen rute enn den ruta jeg hadde først her da. Nettopp. Så du står ikke stille i verdensrommet og venter på at mannen bare treffer deg mens... Nei, du, det er ganske høye fastigheter du har når du er rundt, ja. Se på de figurene da, vi... Han lager mye artig ansikt. Ja. Det er litt sånn de aliens har i Toy Story. Så nå endrer du banene til å gå rundt månen. Ja, nå ser den kromme seg mer og mer. Ja. Og der. Nice. Datt vi ikke ut av månen din. Hvordan løser du det at det ikke er så tjukk atmosfære der? Er det noe spesielt med hensyn mot deg? Det gjør det lettere. Ja. Atmosfære, det er et hinder egentlig. Ja. Å ta fra månen trenger du nesten ikke å fyre den. Ups. Nå er vi i husen vi har problem her. Uff da. Nå delte jeg fra her er den vi skal lande. Åja! Og vi har ikke pilot inn i den biten. Har du tatt noe FM? Nei. Det vi gjør da. Vi tar ut den på Space Wandering. Så skjer vi ikke noe, så... Skulle nesten tro det var planlagt, vet du, for dette er jo så fett! Så på hodelykta, så skjer litt. Skal du lande bare den delen? Ja, her er landingsbiten. Ok. Så her er en... For jeg gjorde Apollo-missionen, de... har to biter. En som skal sende tilbake hjem, og så en som er bare landeren. Ok, så... For da trenger vi ikke ha med like mye ned, så det er litt billigere drivstoff. Ok, så er det bare en som lander, og de to andre er igjen? Ja, jeg kan ta med en til også, men for det er plass til to under. Men siden vi ikke skal gjøre noe... mission, så er det ikke noe behov for det. Nei. Vi har 0 meter i sekundet når vi traff bakken nå. Okay.
ser alltid ut. Synes du er mye nærmere enn du egentlig er? Ja. Ja. Det er så sykt at folk har gjort det her, liksom. Eller sånn, folk har landet på månen. Ja, sier det, ja. Sies det. Sies det. Ja. De har landet på et studio i LA. Ja. Ja. Noen som tror det, ja. Ja, det. Nå må du ha noen visdomsord klare her. Ja. Det ser jo helt perfekt ut, dette her også. Nå styrer jeg egentlig ikke noe her på sånn auto-assist på... Bravo! Det er full jubel hjemme i Houston. Yes! Hele Norge. Slapp av deg. Blø! Kommer den her? Yeah! Tøft når du hopper på. Åh, det er en ting jeg har lyst til å gjøre. Hopp på månen. Jeg tenkte så kult det hadde vært, Carl. Ja. NASA! NASA! Jeg så på da. Nice. Du må spørre teltet, ikke? Ja, det er sant, det er sant. Nei, men dette var kult, altså. Det var kjempegøy, veldig spennende. Overraskende spennende. Jeg ble ordentlig revet med dette her. Mhm. Jeg fikk lyst til å lande på månen, jeg gjorde det. Nei, det var artig spill, ja. Så tusen takk for titten, og nå har du liksom utvidet spillhorisonten vår. Mm. Det er ganske godt gjort, altså. Det er bra, altså. Ja. Playtron har vært en suksess på det der. Det har det. Hvor lang tid vil du si det tar å lære alt det her? Som... Jeg føler at jeg lærer ting ennå, og 600 timer. Ja, ikke sant? Men når lander du på månen for første gang, liksom? Så mange timene inn, men da var det litt copy av folk jeg har sett gjort det før, da. Mm. Og da bygde jeg ting som har best fungert. Ja. Ja, det er hvis du ikke vet hvordan ting fungerer, hvor mye du trenger å ha med, så er det jo ikke så lett, da. Nei. Mm. Det blir jo en helt annen ballgame hvis du går ut i det, også ikke i sandbox. Ja, ja. Hvor du må hele tiden må tenke på hvor mye penger du har, og hva du har råd til. Ja, det er mye vanskeligere. Nei, men kult! Takk for at du kom, og ikke minst takk for veldig generøse donasjoner. Ja, det er ikke noe problem, vet du. Sitter en ekstremt stor pris på det. Det gjør vi. Og takk for nå. Ja. Og ha det bra. Ha det bra.